Det er 600 000 nordmenn som er digitalt svake eller som ikke har noen digitale ferdigheter. Og det ønsker vi i Telia å gjøre noe med. Og i dag så har vi invitert til digital hjelp her på Økern Portal. Her kan eldre få komme og få en kort opplæring i hvordan man kan være trygg på nett, men også få stille de spørsmålene de har til hvordan man bruker mobil og andre digitale produkter og tjenestene på disse. Så kan du holde fingeren din på lenken, så får du forhåndsvisning uten å trykke gjennom. Jeg har lært faktisk en del som når det gjelder kopiering og innliming av filer og sånne ting, som jeg egentlig ikke var så mye borte tidligere, men det var virkelig verdifullt. Nå fikk jeg faktisk lyst til å gå på apparatet selv. Og så har jeg fått tips om å lære meg å bruke begge hendene når jeg skriver meldinger, for barnebarnet mitt ikke bare ler når jeg sitter med pekefingeren. Så er det muligheter til å lære noe nytt, og blir jo ikke for gammel til å lære noe, så jeg synes det var veldig positivt dette her.